Jeg vokste opp i Lommedalen med mor og far og to søstre. Fin oppvekst frem til jeg var 8-9 år. Da valgte faren min å avslutte livet. Vi har alle et valg. Pappa, stå opp, hører jeg fra den lille barnemunnen. Det føles som om jeg fremdeles drømmer. Men i virkeligheten er det lille mann som skal ha meg til å stå opp. Skal, skal ikke. Da jeg var rundt 15 år, skjedde en situasjon som gjorde at jeg ble hentet av barnevernet. De mente at jeg var farlig for fosterfamilien min. Så da måtte jeg tilbake til institusjonen.